Spinn. Stopp. Twist. Stopp. Spinn. Stopp. Twist. Dra. Kom, kom, kom. Flipp. Stopp. Flipp. Stopp. Flipp. Helt rått. Helt fantastisk. Og det jeg vet er at dere bikkja syns det er artig òg. Ja, det er det som er viktig. Og syns det er steike artig å få lov til å holde på med det her. Godbit. Ja.